Har vi begynt? Vi har begynt. Hei og velkommen til Isak sin YouTube-kanal. Wow, dette spennende. Velkommen til GeoGuessr Challenge. Wow! Så i dag har jeg fått med Martin, multiguru. Vi blir plassert et random sted i verden, og vi har 2 minutter på å finne hvor vi er. Men litt av trikset her er at vi kan bare stå på ett sted, vi kan ikke bevege oss. Så det er veldig mye sånn tilfeldig, det her faktoret her. Og det er GeoGuessr, så det er om å få best poengsum, det er ikke om å få verst poengsum. Og den som får verst poengsum, den må spise tunfisk. Nam, det er jo godt jo! I olje. Liker du tunfisk? Nei, ikke. Nei, jeg hater tunfisk. Jeg har aldri smakt tunfisk sånn rett ut fra boksen. Nei, ikke heller. Men det er noe høyt innhold av protein, da, så det er bra hvis du... Jeg tror ikke vi skal bable med, jeg tror bare vi skal kjøre i gang med litt GeoGuessr. Hvem begynner? Jeg begynner. Ja. Skal jeg sitte og se på? Det går bra, det. Ja, du kan sitte og se på. Kult. Okay, så vi spiller en urban verden. Vi har 2 minutter på oss. 1,5. 1,5? Ja. Vi har 1,5 minutter på oss. Vi kan jo ikke bevege oss uansett, ja, okay. Så du tenker sånn... Great point. Hvor mange... Ja. Mm. Ok, 1,5 minutter. Dette kommer til å bli intenst. Dette er fullstendig random, Martin. Ok, 1,30. Kjør. Og vi har ikke lov til å bevege oss. Vi har bare lov til å liksom snu kamera rundt. Så basically, ut fra det her... Du må gå ut fra tagging. Graffiti, basically. Yes. Ok, her står det. Og så må jeg ikke glemme å faktisk trykke et sted. Hva står det der? Dette er jo ikke bra i det hele tatt. Ok, jeg har en idé om hvor jeg vil gjette. Ok, det der irriterer meg litt. Betting Volcano. Hva? Fordi det... Kan du si fra når jeg er veldig liten tid igjen? Du har 20 sekunder igjen. Ok. Jeg må bare ta et sted, for ellers så taper jeg jo. Så vi går for Zagreb. Jeg tror kanskje dette kan være Polen. Men jeg tør liksom ikke å satse på det. I tilfelle det er helt nede med Balkan. Så håper jeg ikke det er sånn Gdansk, please. Det var Montenegro, ok. Den hadde du i tankene. Hva er dette for noe? Hvorfor skjønte du det? Så det der Betting Volcano-flagget. Ja. Det fikk meg til å tenke. Hvis jeg hadde hatt store, store baller, så hadde jeg gått for Montenegro. For det er flagget til Montenegro. Det går liksom sånn, du ser det her. Flagget til Montenegro. Fin flagg, det, ja. Wow. Det er ganske spennende. Oh boy, ok, hvor er vi her? Vi er på gatekrysshjørne, et eller annet. Oi, dette er bra. Ja, dette kan jeg skjønne hvor er også. Ja, i hvert fall hvor i verden, men sånn helt nøyaktig er vanskelig. Og... Ja, det er vanskelig. Det verste du kan gjøre er å glemme hvor... Nei, er å glemme å trykke et sted. Ja. Aha. Ja, men dette kan jo være holdt på å si hvor som helst. Er vi i Sør-Frankrike, for jeg fikk litt den viben, men samtidig så... Gå for magefølelsen 10 sekunder igjen. Nei, vet du hva? Jeg må safe og si at vi er i Lyon. For jeg tenkte kanskje at vi kan være i det krigsstedet. Hva er det det heter for? Dommedag. Uansett, jeg gikk for Lyon. Wow, lurt! Og det var Dijon. Så det var ikke så langt unna. Det var faktisk ganske et dude. Dette var bra! Jeg skjønner ikke hvordan du får det til. Dette var bra! Ja! Like og subscribe! Like og subscribe! Oh, det, jeg kommer til å bli så forferdelig... Altså, dette kommer til å bli mye tynnfisk på meg. Ok. Hvor er vi her? Dette er spennende. Det er en veldig spennende natur. Det er ødelagt og noe greier. Kan være Portugal? Oi. Jeg tror ikke det der er spansk-portugisisk. Vet du hva? Jeg går for Frankrike igjen. Oi. Modig? Ja, jeg vet. Det er modig. Men det er ikke så langt unna... Jeg går for Andorra, faktisk. Jeg er såpass vill. 8 sekunder igjen. Jeg kan egentlig bare gjette. Ok? Wow. Ok. Det var rett og slett nice. Nice? Det var Monaco, basically. Det er fortsatt ikke ille. Nei. Men det er ikke perfekt. Ikke. Altså, du er på riktig kontinent i hvert fall. Jeg hadde tenkt å tippe et annet kontinent. Du har jo det. Så dette høres ut som det kommer til å gå bra for meg. Og dette er litt farlig, fordi... Mears. Jeg tror det er Mears, men greit faktisk. USA. Greit. Men det kan være Mears, faktisk. Ja da, det er Mears. Quadra. Quadra. Quadra Mears. Kanskje. Ja, YMCA. Oi. Ja. Men jeg har ingen annen som var enig. Står det på søppelboksen? Alpine. Burde jeg ikke sagt det? Nei, men det var jo et flagg der for poker. Ser du flagget?
Og det er et flagg. Jeg trodde det stod 1 pluss 1. Ja. Ok, ja, nemlig. Men finner vi det stedet som... Vi går for Quebec, bare for å... Jo da, vi går for Quebec. Vi er såpass brede alle at vi går for Quebec. Wow! Motsatt side. Den svir. Dette er basically en nullpoengsrunde, det vet jeg, Martin. Det er denne du kan vinne med på. Har du en runde igjen? Ja, en runde igjen, tror jeg. Siste runde. 11.900. Det er ikke perfekt. Det er ikke så veldig bra. Det må da være i Amerika. Oh boy. Ikke det? Ja, det må jo også være i Amerika, tenker jeg. Bob. Da må det være, da vet jeg at det er Nebraska, fordi at det er bare folk som heter Bob i Nebraska. Jeg er litt geografinerd, men akkurat i Amerika så er jeg ikke god nok til å naile hvilken liksom, stat ting er i sånn. Setter seg ikke helt bra ut. Fordi det kan være Kanada også, tror jeg. Ja. Jeg tror Kanada har Dollar Tree. Dette er ikke bra. Jeg tror ikke det der i det hele tatt. Jeg tror det på østsida. Det var på østsida! Det var helt på østsida, men jeg hadde ikke balla nok noen gang. View summary. Ok, så jeg fikk 14.088. Det må jeg huske. Runder ned til 14.000 da? Nei. Nei. Det er ikke å runde ned. 14.088. Her er vi! Å, her er du, og her har du skiltet og greier. Så det er jo meget hyggelig for meg. Oi, hoved. Skal vi se. Maseru Bridge. Vodacom. Det er i Sør-Afrika, det. Oi, vet du hva? Det er Sør-Afrika. Du har vært her. Du har vært i disse strøkene. Helt 100%. Ok. Vodacom. Jeg vet i hvert fall at det brukte bestefar som mobilabonnement da vi var der nede. Ja. Jeg kan jo se etter Maseru da, men jeg har jo ikke tid til det, vet du. Ja, det er som er problematisk. Ser du Maseru? Ikke hjelp meg. Ser du Maseru? Jeg har ingen anelse om hvor Maseru er. Mount Zebra. Dit vi er dra. Ja. Ja. Riktig land, eller? Nei. Det er faktisk inne i Lesotho, så det er feil land. Men! Nærme. Åh, dette er en bra score. Hvis du holder opp det snittet, så tror jeg du slår meg. Oi. Her er vi. Midt i... Oi, ja. Spennende. Dette kan jo være så mangt, tenker jeg. Skal vi se. Ja. Er det... koreansk? Eller er det japansk, for eksempel? Kinesisk, kanskje. Hakke peiling. Eller Nordkorea for all del. Ja. Jeg vet ikke hvor mye tilgang GeoGuessr har der, men... Det er ikke så veldig masse GeoGuessr i Nordkorea, men du skal ikke hjelpe deg. Nei. Se her, ja. Det her er Sør-Korea. 100%. 100%. Hvor i Sør-Korea, spør du? Null peiling. Riktig land. Jeg orker ikke! Jeg orker ikke å bli slått i GeoGuessr av Martin. Hva mener du med det? Multiguru, liksom. Hallo? Dette er Amerika, 100%. The spell of the yukon. I wanted... Skal jeg lese alt dette? I wanted the gold, and I... Ja, klarer ikke. Ok, her stod det også nå. Coldwell Banker. Magic... En nordlig stat i USA, tenker jeg. Restaurant. Clean rooms. Ja. Åh, jeg har drept meg fullstendig ut. Montana. Det er i Montana. 100%. Ok. Ja. Det var langt oppe i Kanada. Ok. Det burde jeg skjønt. Flere av disse. Vi trenger flere av disse. Please! Men det ble fortsatt mer poeng enn på din dårlige runde. Ja. Be i kommentarfeltet for meg. Please. Heie på meg, da. Heie på meg. Det er jo kjempegøy. Åh, please. Her, nå er vi dårlig. Dette er dårlig. Men dette er Thailand, tenker jeg. Her står det nå. Vanskelig å si. Ja. Her er det altså. Det jeg kan gå ut ifra er palme, hus. Nei, vet du hva dette er? Hva er det? Dette er jo Brasil. Eller? Jeg kan ikke si noe. Det kan Sola være et er bra... Sola er sterk. Hva er det jeg kan gå ut ifra her da? Ingen, absolutt ingenting. De har håndkler. Skal jeg bare gå med magefølelsen? Og si at det er Thailand? Tøy jeg det, liksom? Jeg gjør jo ikke det. Det er i Bolivia. Ja. Jeg skulle tatt Asia. Hvorfor tok jeg ikke Asia? Jeg var så gira på at du skulle ta Brasil. Jeg var så gira. Du fikk ikke ett poeng. Ok, jeg burde ikke være så hovmodig. Men hvorfor tok jeg ikke Thailand? Jeg kan fortsatt tape. Jeg skulle tatt Thailand. Du kan fortsatt slå meg. Just for you. Men da trenger du... Ja, just for you. Jeg tror du trenger sånn nesten en perfekt score. Ja, det tror jeg ikke går an.
Jeg merker jeg har så lite lyst på tunfisk, og jeg har veldig lyst til å se deg spise tunfisk. Fashion pluss glamour. Perfumera. Det er et spansktalende land, vil jeg tippe. Grant. Ja vel. Grant. Jeg må ha på lesebriller, så jeg ikke en dritt. Føler du deg klar for tunfisk, eller? Det er 30 sekunder igjen. Dette er siste. Jeg er nervøs, liksom. Hva sier magefølelsen, Martin? Magefølelsen sa Mexico. Men det blir litt for sånn... Mexico kunne ikke tatt noe kulere enn det, da. Ikke sant? Det kan for all del være Texas, altså, men jeg tenker da står det ikke på spansk. YOLO. Okay. Vi lever. Vi lever, folkens. Men brø, hvor er dette? Er det på grensa? Jeg tror det er på grensa. Ja, jeg tror det er over i Amerika. Men åh, lettelse! Jeg skal ikke spise tunfisk. Men det skal denne karen. Namme, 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 namme. Tunfisk-tid. Wow. Det har vist deg. Det kommer til å stinke her, da. Lukter kattemat, det her. Det er jo kattemat. Det er jo kattemat. Det er det det er. Akkurat det det er. Here it goes. Mmm. Nam. Og det var forferdelig salt. Ja. Og så drikker litt sånn, skyller det ned litt, med litt sånn lake. Hvis jeg gjør det, slipper jeg å ta flere biter, da. Ta en liten bit til, kanskje. Mm. Åh, det smakte ingenting. Det var veldig ubehagelig. Det er olje. Åh, det kommer til å lukte på hele dette rommet, Martin. Det var ikke så ille. Det var ikke så ille? Det var ikke det. Det var ikke det. Takk for meg. Takk for at du så på. Abonner på han der, Isak. Sjekk ut videoen jeg var med på. Husk. Du er kul.